Ja vel. Velkommen til KK på kapittel og dag 1 av 3 i denne temauka om litteratur, kritikk og ytringsfrihet i krisetid, som vi valgte å kalle den, passer nok i år. Dessverre i dag så fikk vi et avbud klokka 2 av Einar Øverenge. Vi rakk ikke å få en erstatter på så kort varsel, men jeg tror det kommer bli knall allikevel. Et par praktiske ting, vi gjør opptak til NRK P2, som jeg har samarbeidet med, så det blir muligens sending av denne samtalen om et par ukers tid. Det betyr for deres del at dere må slå mobiltelefonene allerede nå, så vi sikrer at vi ikke får det der vibreringen på eteren. Og så blir det litt sånn kunstig lang applaus i starten og slutten av samtalen. Det er sånn det er for å passe inn i radioformatet, men det skal Jan Sahl informere mer om straks. Da er det bare å ønske velkommen, og velkommen tilbake i morgen på fredag. Det er fremdeles ledige billetter for de som ikke har skaffet seg det. Da kjører vi på, Jan. Jo, takk. Ja, altså, først bare liksom, det er ikke så mye hokus pokus annet enn at vi skal starte med at, helt uavhengig av hvor god eller dårlig stemning det er her nå, så skal dere late som om det er kanonstemning i 15 sekunder. Så kan dere bli dere selv igjen. Så jeg tror rett og slett at vi bare starter med 15 sekunder applaus og jubel. Takk for NRK. Og så går vi på, og så teller jeg til 3. 1, 2, 3. Klapp. Februar presenterte kultur- og likestillingsminister Abid Raja den nye ytringsfrihetskommisjonen. Den kommisjonen fikk umiddelbart kritikk for manglende teknologisk kompetanse. Hvordan skal ytringsfrihetskommisjonen gi oss gode svar på de teknologiske utfordringene som ligger til grunn for den digitale ytringskulturen i dag? Velkommen til kapittel, velkommen til KK i Stavanger, og velkommen til Kjersti Løken Stavrum og Petter A. Brandtzæg. Takk. Mitt navn er Jan Sahl, jeg er journalist i Stavanger Aftenblad. Kjersti Løken Stavrum, du har vært en hel drøss med ting, og du er en drøss med ting fremdeles. Du er leder i Ytringsfrihetskommisjonen. En gang i verden ble du utdannet statsviter. Du har hatt flere redaktørstillinger, både i Aftenposten og KK. Du har vært generalsekretær i Norsk Presseforbund, du er leder for Norske Penn, og så er du direktør i stiftelsen Tinius og Blommenholm Industrier. Og da bare har jeg et spørsmål helt i begynnelsen. Sier jeg da jobber i Aftenblad, som er Skipstavis, og du leder Tinius-stiftelsen, er du teknisk sett min sjef? Og det var veldig fristende å si ja, men nei. Ja. Og særlig fordi at vi er satt opp for å sikre at du skal føle deg uavhengig. Ja. Så du har altså ingen farfar deg for sparken? Nei. Peter Bra Brandtzæg er professor ved Institutt for Media og Kommunikasjon ved Universitetet i Oslo. Han er også sjefsforsker ved Sintef Digital, og spesialområdet hans er internett og sosiale medier. Han har forsket spesielt på hvordan vår nye digitale hverdag påvirker sosiale relasjoner og samfunnsengasjement. Vi skal starte med et enkelt ja-nei-spørsmål, og jeg er allerede litt nervøs for de to svar jeg får. Er det nødvendig med en ny ytringsfrihetskommisjon bare 20 år etter den forrige? Kjersti Løken Stavrum. Ja. Peter Bra Brandtzæg. Ja, det er det sikkert. Det som hadde planlagt her nå i dramaturgien, det var at vi skulle ha en som skulle si nei. Det er selvsagt ikke nødvendig i det hele tatt. Da får jeg bare... Skal vi ikke få lov til å utdype? Jo, dere skal få lov til å utdype det. Hvorfor er det nødvendig allerede? Fordi den forrige kommisjonen, som gjorde et fantastisk stykke arbeid, den lagde en lovplattform for ytringsfriheten. Den lagde den formelle ytringsfriheten i Norge. Og liksom min favorittbit i den utredningen fra 99 er at når de skriver at tenk hvis alle kunne diskutere med alle, det hadde jo blitt en rene kakofoni. Så de forholder seg veldig takknemlig til det redigerte ord og det redigerte ordskiftet. Og det, liksom, den setningen mener jeg forklarer hvorfor det har gått ikke bare 20 år, men det har liksom gått mange tusen digitale lysår i utviklingen, fordi rammebetingelsene for ytringsfriheten har forandret seg, og jeg oppfatter at vår oppgave er at vi nå skal ettergå den reelle ytringsfriheten, og så se hva vi bør skru på som følge av de funnene. Men prinsippene for ytringsfriheten og det lovmessige grunnlaget er jo plattformnøytralt. Burde det ikke være akkurat det samme om det var på internett eller TikTok eller på brev eller avis eller hvor det var henne, Brandtzæg? Ja, så problemet med ytringsfrihetskommisjonen i dag da, det er jo at man kanskje ikke har det handlingsrommet som man hadde
når den ble laget for ja, 20 år siden. Fordi nå er det helt andre betingelser, som Kjersti Stavrum var inne på. Ikke sant? Det er svære teknologifirmaer borte i USA og i Kina som i stor grad legger mange av premissene også for ytringer i Norge, sånn at vi kan ikke legge de samme premissene for hvordan ytringsfriheten skal være her i Norge lenger. Nei. Og den store forandringen, det er digital teknologi, rett og slett. Altså, konteksten har endret seg. Dette står også i mandatet. Du har lest hele mandatet. Absolutt, veldig grundigt. Ja, det er utrolig interessant. Ja. Hver reneste detalj. Men i hvert fall helt i starten, som jeg leste, så står det at digitaliseringen har endret forutsetningene for ytringsfriheten fundamentalt, både når det gjelder produksjon, formidling og konsum av innhold og tjenester. Og det her, Brandt Seg, din kritikk kommer inn, fordi at hvis det er sånn at digitaliseringen og teknologien har endret forutsetningene radikalt, så mener du det er en svakhet ved denne kommisjonen at det ikke er folk med teknologisk kompetanse. Hvorfor er det et problem? Det er en svakhet fordi man trenger teknologisk kompetanse for rett og slett forstå mye av det som foregår i dag. Og nå leser jeg en bok om Cambridge Analytica for eksempel. Altså Cambridge Analytica var en kjempeskandale hvor noen hadde fått tak i data på millioner av mennesker bort til USA og brukt både en kombinasjon av Facebook, WikiLeaks, russiske agenter, alt mulig for å microtargete mange amerikanske velgere. Og det endte med at man egentlig ikke helt skjønte hvordan man skulle angripe dette her. Fordi en ting er å kriminalisere ting i en fysisk kontekst. Ikke sant? Jeg går og tar brev fra din postkasse for å finne ut hvem du er. Men det å gå inn og ta persondata fra mennesker rundt omkring på nettet og koble dette sammen for manipulering, det har man mye mindre kunnskap om å skjønne hva som egentlig har skjedd og hvordan man skal kriminalisere det. Men dette fantes jo mange teknologieksperter og ingeniører i den perioden der dette skjedde som heller ikke så dette. Altså, vil det hjelpe om det sitter noen ingeniører i kommisjonen for å kunne avhjelpe dette i forkant? Det er alltid lett å forstå det i etterkant. Altså, jeg tror det argumentet holder ikke, fordi nå står kommisjonen veldig mye av en myk kunnskaps... Definere myk kunnskap. Det er pedagoger, det er skribenter, det er forfattere og lignende, og veldig få har egentlig kompetanse på algoritmer, store data, personvern, kunstig intelligens, tingenes internett, ting som har og kommer til å få betydning for ytringsfrihet. Her sliter du rett og slett massivt, Stavrum. Ja, jeg gjør det. Nei, altså nå, for det første så ville jeg sagt akkurat som deg, at det var ikke noen teknologer som så Cambridge Analytica, det var det journalister som avslørte. Så det synes jeg, det er ikke relevant. Whistlebloweren var en teknolog. Ja, men han var med på det. Inntil han skjønte at det var feil. Men det er, og så tenker jeg det blir litt sånn, jeg er jo ikke her for å egentlig diskutere sammensetningen i kommisjonen med Petter, fordi den er det ikke jeg som... Jeg er helt uansvarlig for sammensetningen av kommisjonen. Men det er jo for å diskutere som leder av kommisjonen hvis absolutt. Dere har et problem. Så spørsmålet er om vi har et problem. Det er tre jurister, blant andre, i denne kommisjonen, bare for å ta de typisk myke fagene. Det er 18 personer der, og det er stadig en diskusjon, ser jeg, om folk som mener at flere burde vært med. Så det er mange som savner seg, og det er mange som savner andre. Men det er en veldig stor kommisjon. Altså, en vanlig kommisjon ville vært halvparten, kanskje. Så jeg ser ikke noe problem med kommisjonen, og denne kommisjonen er veldig ekstrovert i den forstand at vi er jo der for å diskutere. Så dette inngår i research-fasen, hvor vi jo setter opp møter, og har både debattmøter, innspillsmøter, kommer vi liksom til å fylle disse knappe to årene med.
for å hente inn den kunnskapen vi ikke har, og jeg ser ikke det, jeg ser ærlig talt ikke det som noe stort problem. Det er flere av oss som har litt innsikt i dette, selv om jeg har lyst til å nevne at Petter er veldig dyktig på disse tingene. Men det vi må få er jo folk, det, en ting er jo algoritmene, men det som man må evne er jo å dra dette til, og ja, og hva gjør dette for ytringsfriheten vår? Og da er det ikke så dumt med litt myk kunnskap i den grad, det er det vi snakker om. Og så tilbake til det som er spørsmålet, så er det jo, som jeg synes er, det er jo, vi lever jo en helt, helt utrolig spennende tid, hvor det er helt nye forutsetninger for ytringsfriheten, som gjør at vi, en ting er jo Kina, for eksempel. Noe annet er jo også at vi har... Ikke det med Kina? Ja, at de har, de bringer inn en overvåkingskultur i sin teknologiske, eller sin tilnærming til utvikling av teknologi. Det vet vi alt for lite om. Og det er veldig vanskelig å drive journalistikk på det, dessverre. Og kinesiske journalister finnes knapt. Nå legger jo også Kina ned journalistutdanningene sine, fordi det trenger de ikke. Ikke sant? Mm. Det er et stort problem at det er regimer som setter nye betingelser for hvor vi driver og ytrer oss. Og vi må vel også bare konstatere at det bryr vi oss ikke noe om. Det er veldig lite som tyder på at folk liksom, nei, etter Facebook, nei, det er Guri, Cambridge Analytica, der kan vi ikke være. Det hadde jo ingenting å si. Pansek, hva er det jurister og redaktører og skribenter som opererer i ytringsrommet hver dag ikke har forstått som ingeniører og teknologer kan eller vet i dette, i den nye situasjonen? Altså, det er mange som forstår mye. Takk og pris. Ja. Men liksom, vi har et enormt bra miljø på både kunstig intelligens og tingenes internett. Noen av de sitter på SINTEF i Oslo, andre sitter ved Universitetet i Agder, hvor det er et senter for kunstig intelligens. Ikke sant? Det hadde vært naturlig å ta noen av de inn i komiteen når man velger ut 18 folk, men vi trenger ikke å diskutere la det videre. Ja. Men det gjør at ikke sant, dette er kompliserte ting, for at dette handler ikke bare om innhold og budskap og mennesker, men det handler om datamaskiner, og det handler om data. Og det handler også om at man kan til og med predikere og forutsi hva du og Kjersti og jeg skal stemme ved valget. Og at noen kan utnytte det ved hjelp av data, for eksempel. Eller få deg til å mene ting som du trodde du ikke ville mene. Når Stavrun snakker om Kina, så går det også an å snakke om USA. At med av den teknologiske utviklingen, den datateknologien som styrer vårt digitale ytringsrom, er jo bestemt av algoritmer som blir bestemt av Mark Zuckerberg og av andre folk borte i Silicon Valley. Hva i all verden kan en kommisjon i Norge, om man så hadde bestått av 18 ingeniører, gjøre med altså, hvordan kan den påvirke eller ha noe innvirkning på det digitale rammeverket for ytringsfriheten i Norge? Det er et godt spørsmål. Men og det var bra å si det forrige spørsmålet var litt dårlig. Det har vi glemt. Men vi har jo institusjoner i Norge, sånn som Forbrukerrådet, Datatilsynet. Vi har også en arm inn i EU, som for eksempel har laget et ny personvernsforordning, altså GDPR, som på en måte er et ledd i å ramme disse store aktørene som på en måte påvirker oss daglig gjennom persondata, som Facebook og Google. GDPR har gjort at liksom, vi eier våre egne data i stor grad. Det er derfor du må trykke på «jeg forstår, jeg forstår, jeg forstår» hver gang du er på internett. Uten at du forstår noen ting. Ja. Men det viser jo også ikke sant, hvor håpløst denne situasjonen er i. Altså hvordan vi som brukere, altså vi er ganske hjelpesløse.
For at vi trykker på, jeg forstår, men vi har jo ikke orket å sette oss inn i dette her. Og ikke sant? En ting er at jeg eier min egen persondata, men hva er persondata i dag? Ikke sant? Det er veldig diffust. Altså, jeg vet hvor mye penger jeg har i banken, jeg vet at jeg eier et hus på Tåsen, men jeg vet ikke hvem som eier hvilke deler av mine persondata rundt omkring på internett. Altså, det er umulig for meg å vite. Kan kommisjonen din ordne opp i dette? Ja, altså, GDPR er jo lagd for å lage en god og trygg ramme rundt databehandling. Og den var jo, som Petter sier, ment for å ramme de store, men den har nok mest rammet de små. Og det er en ekstrem læring i det, at det er veldig vanskelig å måtte gå inn og være litt sånn med kirurgisk presisjon, så at det er akkurat Facebooks algoritmer vi har lyst til å ta. Fordi at det må treffe alle, og de sterkeste selskapene er veldig sterke, så Mark Zuckerberg gikk jo ut her for et års tid siden og ba om mer regulering. Og da er liksom, ja, det, yeah right. Mm. Ikke sant? Hvorfor vil han det? Jo, for at nå er han tjent med at andre blir regulert. Han selv ser ikke noen nedside ved at det blir mer regulering, ikke sant? Så hva vi kan gjøre er, jeg tror jo at det er noen ting vi kan gjøre. Jeg tror, så vet vi, er data den nye oljen eller nei, er et spørsmål som alle har sagt ja på med en gang, uten egentlig gått ordentlig inn i om det er det, og er det, er disse dataene så sofistikerte at de at de utgjør en trussel, det har jeg i hvert fall bestemt meg for å prøve å være litt mer åpen på. På den annen side så synes jeg det er to ting som jeg selv mener er veldig alvorlig. Det ene er at det er alt for lite innsyn i algoritmer og hvordan de er skrudd sammen. At vi bør finne en måte, en ting er den der jeg godtar, men det å få en god beskrivelse på hvordan disse algoritmene jeg forholder meg til nå er satt opp, ikke sant? Hva er det de forsterker, hva er det du blir en del av, det skulle jeg nok gjerne sett, det må vi bli bedre på, og der er det så mange som er bekymret, så det har jeg stor forhåpning på at det skal bli bedre. Og så er det et annet veldig stort spørsmål der, og det er om privatlivet i praksis er over. Om det finnes det en privat samtale lenger, det er et kjempealvorlig spørsmål, som jeg dessverre tror at svaret er nei, det er kanskje ikke. Er du enig i den analysen, selv om selv om jeg ikke har peil på det. Selv om hun står for sånn mjuke verdier. Eller kunnskap. Nei, altså, at personvernet er på en måte en saga blott, har mange forskere sagt allerede i 10 år. Sånn at ikke sant, innsamlingsmekanismene for persondata blir bare mer og mer avansert. Og ikke sant, bruker du Gmail, så leser antagelig Google e-posten din også. Sånn at persondata er ikke i vårt eie lenger i stor grad. Ikke sant? Man vet alt for mye om oss. Man vet kjønn, man vet alder, man vet hva man leser på nettet, man vet hvor man er til enhver tid. Altså det er enorme mengder data som kobles sammen, og når dette kobles sammen, så blir det et mektig verktøy. Og det må man bare forholde oss til, eller går det an å gjøre noe med det? Utover det som allerede er gjort med GDPR og altså, det er jo convenient også, ikke sant? Det er jo det som er problemet. Det er convenient for oss å ha en smarttelefon. Vi er blitt avhengig av å ha en smarttelefon, sånn at vi bruker en smarttelefon i veldig mange av dagens gjøremål. Altså, bare for å komme hit i dag, så brukte jeg jo Google Maps. Nå fant du jo ikke fram, da. Selv om det er, og det er jo et av problemene med disse tenk litt på det. Algoritmene, og av og til så bringer de deg jo helt på avveie også. Ja. Og det at vi bruker disse verktøyene mer og mer, og nå skal jo også internett kobles til kjøleskapet ditt, senga di og alt mulig annet rart. Men er det ytringer? Altså, det blir jo indirekte ytringer da, fordi noen får jo disse dataene, noen vet når du kommer til å legge deg, noen vet at du har hatt en dårlig natt, og at du kanskje den natten du har hatt dårlig, så har du, er det lurt å approache deg med akkurat den meldingen, for eksempel?
Men dette en annen type, en annen måte å tenke om ytringer på enn det vi vanligvis ser, altså om du har kontakt med kjøleskapet ditt og på Google Maps. Ja, ja. Det er jo, det ble jo sagt om Frank Sinatra at han, hvis han hadde litt sånn scene, følte at det var lenge siden, så tok han opp kjøleskapet og gjorde did five minutes in front of the fridge i lyset av kjøleskapet, så det er jo en litt mer utvikling der i dialogen. Jeg vet ikke helt om, men det som jo er riktig er at det er en transaksjon, så det er sånn at jeg må godta noe for å få noe. Og vi får jo, vi må vel nesten konkludere med, hvis vi skal tenke at det norske utgangspunktet da, for å holde det til Norge, som gir mening, vi er en relativt opplyst mengde mennesker, høy utdannelse, og vi er veldig digitale, og vi er storforbrukere av digitale tjenester, så ergo oppfatter vi at dette er nyttig for oss, og vi er villige til å inngå den transaksjonen fordi det er verdt noe for oss. Og det vil det også være med internett og things, selvfølgelig. Og skal jeg bare være litt sånn presis på personvernet og privatlivet er over, men den private samtalen er jeg opptatt av. Er det mulig nå å snakke sammen uten at det er en åpen samtale, ikke sant? Det er en del av en stor bekymring når det kommer til ytringsfrihet, fordi det å kunne ha fortrolige samtaler, eller private samtaler, eller lufte vettet, som jeg innimellom synes kan være fint å gjøre uten å ha et publikum, det er vanskelig på den digitale samtalen. Og det er jo helt riktig som Petter sier, altså Gmail, en ting er at vi da har en gratis mailtjeneste, og det burde jo fått oss til å tenke litt etter, hvorfor gjør de dette? Og for 2-3 år siden vel, så sendte Google ut meldingen at nå har vi slutt å lese e-poster. Ja, akkurat, så betryggende. Ja. Ikke sant? Altså, ja. Ja. Men for å gå et skritt videre ifra en del sånn teknologi og kommende ting, så er det jo sånn at den digitale teknologien har endret både ytringsrommet og ytringskulturen. Og dette er sånn eldgammel, jeg har ikke noen medieviter, men jeg har lest Marshall McLuhan, som en eller annen gang på 60-tallet snakket om at medium is the message, og at form, altså teknologi i noe blir sendt ut på, er med på å forme innholdet. Sånn at du har plass til noe annet i en tjukke bok, du kan ha plass til et lengre resonemang der enn du kan ha i en avisartikkel. TV-format, hvis du har 30 sekunder til å lage et nyhetsinnslag, så preger det hvordan du lager det nyhetsinnslaget. På Twitter var det lenge 160 tegn du hadde å bruke. Og nå er det veldig naturlig å se det over til medieprofessoren, men den digitale utviklingen har endret hele ytringsrommet og temperaturen og måten vi kommuniserer på, har det ikke det? Jo, og på godt og vondt da, ikke sant? Nå er jo ikke veldig mange av disse teknologiske verktøyene vi omgir oss til daglig, enten er Facebook, Twitter eller YouTube. Har jo masse positive sider også, ikke sant? Veldig mange stemmer som kommer til overflaten som vi aldri hadde fått høre, hadde ikke vært for Facebook, hadde ikke vært for Twitter. Ja, for det optimistiske bildet er jo at den digitale teknologien har demokratisert ordskiftet. Ja da. Alle kan se på det. Og det skal man ikke underkjenne, for det er også en veldig viktig del av det. Ikke sant? Veldig mye av det som skjer i for eksempel Hviterussland nå, det får vi vite gjennom sosiale medier for eksempel. Og det er flere eksempler, altså du har den arabiske våren, du har opprør i Tyrkia og så videre, hvor disse sosiale mediene aktivt ble brukt for å ytre seg og mobilisere, skape kampanjer, grasrotkampanjer mot styrende myndigheter. Men så finnes det en pessimistisk variant av det, som sier at det har åpnet for, altså at det har blitt nærmest en sånn ustyrlig kloakk, at det har blitt et ekstremt hardt klima, at folk er kjempestygge med hverandre, og at det er jo teknologien som ligger til grunn da. Mm. Det er de ekstremene, det er de som skaper engasjement, det er de som blir dyrket frem, det er de som vinner, det er polariseringen som rår. Og jeg var med på å skrive en rapport nå i forbindelse med det norske valget i 2019, kommunevalget. Fordi vi skulle undersøke, ikke sant, informasjonspåvirkning utenfra. Altså er det noen aktører der ute, enten statlige eller ikke statlige aktører, som prøver å påvirke det norske valget gjennom sosiale medier. Det kunne vi ikke finne spor av, men vi kan heller ikke utelukke det. Men det vi ser er jo at
også Twitter og Facebook er jo ulike kontekster, ikke sant? I noen kontekster så er det ganske rått og brutalt, for eksempel i Resets Facebook kommentarfelt eller kommentarfelt på Resets nettsider. Mens på NRK ytringskommentarfelt så er det en ganske ålreit debatt, sånn at dette varierer, akkurat som det er en rå debatt på en brun pub i Stavanger, så er det kanskje en bedre debatt her. Ja, ja. Stavrum, hvordan ser du på ytringsklima anno 2020 i den digitale tidsalder? Jeg vil gjerne være veldig tydelig på at jeg tilhører dem som mener at det har blitt helt fantastisk. Det i løpet av de 20 årene, for eksempel, da, for å bruke det som bruker den tiden som har gått fra forrige kommisjon som bakteppe, så har vi alle fått muligheten til å ytre oss og til å meddele oss, til å diskutere med andre, men hovedsakelig vi har fått tilgang på mye mer informasjon. Vi kan gå direkte til grunnkilden selv, vi kan se hele talen, vi kan lese hele dokumentet. Vi har ikke prisgitt en journalist som har en mer eller mindre god eller dårlig dag på jobben. Og det er et problem for ytringsfriheten at vi har blitt så problemfokusert på dens vegne. Så vi er så problemfokusert at jeg er redd vi går inn og gjør ting som vi egentlig ikke burde gjøre. Og så må jeg skynde... Nei, at vi det blir en reguleringsiver for å ta nedsidene uten at vi egentlig tar innover oss hvor fantastisk det er at vi har fått en sånn enorm mulighet på tilgang på informasjon, medieinformasjon. Og så må jeg jo også si at når PST sier at det er når det er en del av deres trusselbilde, trusler mot folkevalgte, så er det klart at det er veldig alvorlig, og det må vi håndtere, men vi er nødt til å måtte avveie ting opp mot hverandre også. Og det gjør vi ikke nå for tiden, sånn som jeg ser det. Jeg synes vi er... Ta for eksempel dette med Sian da, som blir... Liksom, tenk litt over det. Det er helt... altoverskyggende store problemet i ytringsklima i Norge nå er Sian. Det er en ikke veldig stor gruppe som veldig forutsigbart melder at de skal stå der, og de skal brenne Koranen, sannsynligvis med eller uten innpakket bacon, og politiet kommer til å være der. Det er et privilegium at ytringsfriheten opererer i det rommet. Så fordi da kan vi forholde oss til det, og vi kan... Vi ser det, og vi kan diskutere det, og det er ikke ute av kontroll. Men vi oppfører oss som om det er blitt helt insane. Men så skjer jo det da. De kaller det jo for en krenkefest. Og intensjonen er jo å krenke, og så oppnår de jo akkurat det. Og det er jo også et nøkkelord for vår tid, at det at Sian eller andre bruker sin ytringsfrihet på mer eller mindre ekstremt eller uskyldig vis kan føre til at noen føler seg krenket og krever at disse folk får ikke snakke, og de får i hvert fall ikke si sånne ting. Nei. Så tenker jeg at den beste dieten i møte med ytringsfrihet er en bolle. Og med rosin da, eller? Det kan man velge, sjokoladebiter også. Ja. Men det er et eller annet med at det er jo også noe ekstremt forutsigbart, som sagt, med dette, ikke sant? Så sier jeg det, og så blir du sånn. Og det er jo også verdt å merke seg at de aller fleste er fullt i stand til å forstå hvilket forsøk på krenkelse dette er. Mens noen har valgt å gjøre dette til en mulighet for å kaste noe, og det er dumt og feil, og veldig uheldig. Men det vi trenger er en opplæring i prinsippene for ytringsfrihet og hvorfor vi har dem. Fordi ytringsfrihet er på mange måter litt... Det er litt sånn i strid med natur, ikke sant? Altså vi liker å holde ting hemmelig, vi liker at ting er privat, vi vil ikke dele, og vi synes at folk burde si ting som vi er enige i, for det er ikke så ubehagelig. Og nå, fra i høst, så fikk jo skolen en ny læreplan, og et av de nye fagene der er demokrati og medborgerskap. Og det er nok et fag som jeg tenker at veldig mange burde tatt, flere enn elevene. For der inngår også ytringsfrihet, og jeg tror det å lære seg og det å dypt forstå hvor ekstremt viktig ytringsfrihet er, det mener jeg er det et alarmerende behov for, sånn at ikke vi snubler i beina og skader ytringsfriheten vår. For av og til kan det virke som om folk ikke har tenkt over at ytringsfriheten framfor alt verner om
de ytringene som er kontroversielle og som er kompliserte og kan være uelegante i tillegg da. Vi trenger ikke ytringsfrihet for å si helt konvensjonelle ting alle er enige om. Nei, det er jo derfor vi har den. Ja. Brandtzæg, så vidt jeg har forstått, så er du, har du også hovedfag i psykologi i tillegg til at du kan dette med teknologi, sant? Ja, hovedfag i psykologi. Ja. Altså, jeg er ingen teknolog. Nei, sant? Nei. Du er en mann med... Han er egentlig ganske myk. Ja. Myk, myk mann med veldig myk kunnskap. Ja. Det var jo konflikt. Men, ja. Jeg har jobbet i mange teknologiprosjekter opp i våren. Ja. Ja. Er det menneskets psykologi, eller er det teknologien som får folk til å ytre seg sånn som de i dag er på sosiale medier? Og da snakker jeg ikke om de snille og koselige tingene, men at folk blir såpass ekstreme, og at mange føler seg krenka. Er det teknologien som gjør oss så polariserte, eller er det psykologien? Det er nok begge deler. Altså, vi mennesker liker jo å... Altså, de store selskapene, de bruker jo mye av på en måte psykologien som er blitt brukt til å manipulere folk opp igjennom historien, ikke sant? I kasinoer og alt mulig rart, er også implementert inn i Facebook og disse store gigantenes nettsider. Og det man ser på Facebook er at man har noe som heter borderline content, altså innhold som grenser opp mot det ulovlige og ekstreme. Det får ofte en mye oppmerksomhet på Facebook. Og det gjør også at algoritmene fremmer dette innholdet. Og det er jo en av grunnene til at vi også ofte blir eksponert for det. Men dette er jo på en måte psykologi også avisredaksjonene rundt omkring bruker, ikke sant? Altså VG skriker på sine forsider om at korona skader hjernen din, og så videre og så videre. Ikke sant? Sånn at denne måten til å hukke vår oppmerksomhet på, den brukes av både avisredaksjoner og Facebook-algoritmer. Problemet med Facebook-algoritmer er jo at de er mer skjulte, da. Så nesten alle de kreftene vi ser i virksomhet på nettet, de kjente vi fra før. Det er bare at de blir mye mer kraftfulle og derfor farligere digitalt. Og noe av det er også så subtilt at det er vanskelig å forstå det. Men ikke sant? Det var jo forsidene på Dagbladet som maste om flott hele tiden, uten at det var livsfarlig for alle, slik man kunne få inntrykk av. Og det var ingen algoritmer på den forsiden, men de skjønte at folk ville lese det. Så det er jo liksom noen av de samme tingene. Men det jeg har lyst til å også si er at vi i den offentlige debatten så blir vi på en måte prisgitt og fanget i en del retorikk. Og en av de er at vi er så polarisert. Er vi virkelig det? Hvis Norge var blitt et veldig polarisert land, så skulle man jo tro at noen av de politiske partiene plutselig fikk en massiv oppslutning. Hvis du ser for eksempel på Amerika, bort i USA... Ja, det er et helt annet land. Men det er den samme teknologien. Ja, og de har et helt annet parti... Og det er de samme mekanismene, bare at det er satt liksom litt på spissen da. Ja, men det er et helt annet land, og det er et helt annet partistruktur. Det blir jo en helt annen diskusjon, men det er jo ikke noe tvil om at etter at Trump kom til makten, i den grad jeg ber aftenbønn, så takker jeg Gud for flerpartisystemet i Norge, for det er veldig viktig for demokratiet. Men jeg tror at vi kanskje, at den offentlige debatten er mer tilspisset enn før. Tilspisset polarisert, ikke det bare sånn filologisk? Nei, jeg mener at det er mulig å hevde at Norge er ikke blitt mer polarisert, fordi bare fortell meg hvor jeg skal se det som et utspring i det politiske. Men at veldig mange er blitt veldig flinke på å diskutere, at man diskuterer skarpt, og mange er jo som kommunikasjonssamfunnet er jo blitt veldig profesjonalisert, og at det preger debatten, det gjør den. Men jeg er redd for at vi liksom, igjen, vi snakker ned ytringsfriheten, vi fanges i problemer som jeg ikke er helt sikker på om vi har. Hovedsakelig er Norge et fantastisk land. Vi er det mest demokratiske i verden. Vi har
Vi har den største, vi er mest pressefrie. Vi har en offentlighetslov som kombinert med digitalisering for tilgang på offentlig informasjon som de fleste land kan misunne oss. Vi må ikke tape det av syne. Men likevel trenger man altså en egen ytringsfrihetskommisjon. Ja, og det gjør vi. Det er flere grunner til det. Og en av de er at jeg tror det kan være lurt å skru på noen ting, og å avklare noen ting. Jeg tror også at vi forveksler det at folk faktisk har behov for å diskutere en relativt raske endringer i samfunnet vårt, som for eksempel integrering. Det er ikke noe polarisert i det. Jeg mener det er en helt naturlig tematikk som folk har behov for å kunne diskutere. Jeg er mye mer redd for at vi lager trykkokere og ikke skal diskutere ting. Og det er mye bedre at det skjer på Facebook på åpne grupper enn at vi tvinger det inn i chat-rom. Men noen av de områdene vi selvfølgelig kommer til å se på er jo ytringsfrihet i arbeidslivet. Det mener jeg det er blitt alt for utydelig om arbeidsgiverne er de redd for at motforestillinger ikke skal komme frem, eller er de glad hvis de ikke hører noe? Mm. Jeg tror det siste. Men altså, du og meg kommer fra journalistikken, og journalistikken har jo som metode at vi er problem- og konfliktorientert. Vi lager ikke journalistikk på at alt går kjempefint og etter planen. Jo verre, desto bedre. Jo verre, desto bedre. Kjempeflotte oppslag da alltid. Men er ikke det også poenget med kommisjonsarbeid? Må du ikke finne de plassene der det ikke fungerer og der det er et problem? Jo, men det blir jo også vår utfordring å passe på at ikke vi graviterer inn, ned i bare Rebels. Elendighet. Ja. Mm. Ja. Ok. Når du da ikke har teknologer og ingeniører med deg der, hva er det som er fordelen med den kommisjonen du da tross alt sitter med? Altså, hva er det dere kan få til med den gjengen som sitter der? Si noe om hvem som sitter der. Jeg skal gå gjennom alle 18. Nei, men jeg har lyst til å si, jeg kan ta en annen ting, fordi Danmark har akkurat hatt en ytringsfrihetskommisjon nå, som leverte sin innstilling dessverre i april, var det vel, så det ble litt sånn i ly av andre ting som man var opptatt av, for eksempel korona. Der satt Flemming Rose blant andre, var en mye mindre gjeng også, men utgangspunktet for den kommisjonen var integreringsspørsmål, som var, ja, det var innfallsvinkling til arbeidet, og de har jobbet lenge og skrevet langt og lenger enn langt, og konkluderer med at her bør vi ikke gjøre noen ting. Oi, såpass, ja. Og dette jobbet de lenge med, men det var betrygg. Jo, men det trenger men altså, jeg håper jo ikke at vi kommer der. Men samtidig så synes jeg ikke det er feil, for at, ok, nå har vi gjort en studie, nå har vi endevendt denne ytringsfriheten, den er hovedsakelig bra. Men så er det noen sånne morsomme ting da, for eksempel, at de sier at nå må akademikerne slutte å uttale seg om ting de egentlig ikke har forsket på. Ja, det sier de i ytringsfrihetskommisjonen. Oh, ja, så de har forutringsfrihet, men ikke for forskere. Det er ganske interessant, da. Ja. Ja. Du er jo forsker, Mads. Du så på meg. Ja. Det var helt veldig. No pun intended. Altså, ja, men deler du hennes optimistiske og lyse og harmoniorienterte syn på ytringsfrihetssituasjonen i Norge? Ja, altså det kan gå til at denne kommisjonen ender med samme konklusjon. Og det virker som Kjersti Løke Stavrum er godt på vei, som konklusjon allerede. Nei, det vil jeg ikke si at det er. Altså. Men det er klart at Norge er jo et fantastisk land. Altså, vi er, som Kjersti sier, ikke sant, nummer én på pressefrihetsindeksen i verden. Og vi har mange aviser, vi har mange medier, vi har mange journalister som jobber. I tillegg så kan man ytre seg på Facebook og Twitter og den type ting uten å bli forfulgt dagen etterpå. Sånn at vi har veldig mange privilegier som vi må prøve å verne om. Og derfor er det jo fint at dette faget også er kommet inn i skolen, som du var inne på, ikke sant? Dette med medborgerskap og demokrati, fordi barn i dag må læres opp til at det er en veldig viktig verdi som vi må verne om. Hvorfor er vi nummer en på de der rangeringene? Altså, er det et resultat av... Det er et resultat av at noen av oss fyller inn en survey og skårer oss veldig bra. Ja, okay, nei, men det er jo veldig mange. Jeg vet ikke om du også er en del av de som svarer på den undersøkelsen. Jeg svarer ikke. Nei, men det er mange som gjør det og har gjort det over tid. Og det er veldig gode spørsmål, og det er mange. Så det er en skikkelig, skikkelig svær pakke som Reporters Without Borders lager. Men...
men vi er, altså, jeg spør, men hvorfor er Norge i den posisjonen? Det er ingenting selvsagt i at akkurat Norge av alle land i verden skulle havne på topp der. Er det noe som har blitt gjort politisk? Er det noe spesielt med si, samfunnsstrukturen i Norge som skulle til seg? Eller liksom over tid har folk tenkt på dette i 50 år eller i 100 år? Hvor kommer det fra at vi havner på topp på demokratiindeks og pressefrihetindeks og ytringsfrihet? Det er et veldig interessant spørsmål, fordi at geografien med mange små bygder og folk som skula på hverandre, tror jeg ikke lå liksom til grunn for dette. men vi fikk jo veldig tidlig en god mediepolitikk som sikret lokalavisene, og vi har hatt en sterk overordnet mediepolitikk som jo skulle løfte fram de meningsberettigede meningsbærende avisene, og det er jo interessant at for eksempel Klassekampen får 40 millioner i året, som jo er en revolusjonær avis, så det, altså staten gir 40 millioner til en avis som jo egentlig støtter opp under at revolusjon og får reven av dette samfunnet i fart. Ja. Jo, men tygg litt på den. Og det har jo, vi må jo bare konstatere at det har jo hovedsakelig tjent oss godt. Ja. Men det viktigste tror jeg nok, det viktigste for ytringsfriheten tror jeg er utdanning og framtidshåp. Altså vi er et rikt land, vi er, selv om vi kan si at det er store forskjeller, så er det ikke så mange som føler håpløshet, eller har vært ikke så mange som føler håpløshet. Nå vet vi jo, nå er vi jo i en tid hvor det er vanskelig å spå om framtiden. Beklager at jeg er litt sånn problemorientert journalist, men hvis du da nå allikevel da skulle peke på hva som er de største utfordringene for ytringsfriheten i Norge i dag, hva er det? Det tror jeg ligger i at at veldig mange som vet noe, ikke har så lyst til å dele dem, fordi de ikke er helt sikre på om det kanskje kan få konsekvenser for jobben, for stemningen på jobben, for karrieren, og at de er redd for å få ubehag i sosiale medier. Det tror jeg, hvis jeg skal velge en ting, så tror jeg det. Såkalt selvsensur. Mm. Hansek, hva synes du er det største problemet i dag, eller utfordringen? Altså, hvis man går til USA, så er jo det store problemet egentlig, det ene er jo de mektige teknologiplattformene, det andre er de store strukturene i samfunnet, hvor det er masse forskjeller, og det blir mer og mer forskjeller mellom folk, som fører til store gnisninger generelt i samfunnet. Det er en utfordring for ytringsfriheten. I USA eller i Norge? I USA, ja. Og også i Norge. Altså hvis det blir større og større forskjeller i Norge, så vil det også bli en utfordring for ytringsfriheten her. Sånn. Og jeg tror nok også at ikke sant, en ting er mediene og kanalene, men ikke sant, hele samfunnsstrukturen hviler på at folk har de samme godene og de samme rettighetene. Hvis man ikke har det lenger, så vil det slå beina under store deler av ytringsfriheten også. Men nå høres det ut som du snakker liksom hypotetisk og viss om, og kanskje i fremtiden, sånn. Men det er altså ingen sånne tydelige problem som du ser her i dag nå? Som altså det blir jo større forskjeller mellom folk i Norge også. Sånn at det kan jo kanskje være et forvarsel om at vi også ser mer og mer polarisering i Norge, selv om jeg er enig med Kjersti om at det er ikke veldig mye polarisering i Norge. Men allikevel så har vi jo sett at veldig mange høyreorienterte medier med et innvandringskritisk blikk har vokst opp de siste årene, enten det er Resett eller Dokument eller HRS, som også har et kjempemoment på sosiale medier, ofte blant de mest delte artiklene på sosiale medier. Mm. Og det er jo på en måte stemmer som ikke har vært så synlige i samfunnsdebatten før nå. Kan det som en upresist snakker om som krenkelseskulturen være et problem for ytringsfriheten? Altså at en er så redd for at noen skal rette på noe, en eller to? Eller, ja, det er nok med en vel egentlig. Ja, jeg merker det selv, at jeg tenker på om jeg kan si noe som gir tilsiktet eller utilsiktet, kan såre noen, eller kan jeg formulere meg rundt det? Eller, altså, så jeg tror nok det frykten for å krenke noen, uten at du har skikkelig lyst, den tror jeg har satt seg i mange av oss.
Igjen til den danske, så har de, så skriver de faktisk at de har gått inn i dette, at de at det har vært mye snakk om denne krenkelseskulturen, men de finner egentlig ikke noe spor etter den i det materialet de har hentet fram. Men de finner det blant journalister og sånn, som hevder det, fordi, og de antar at det er liksom en god avisetematikk. Men det fantes nå på Universitetet i Bergen nylig, en som krenket av en tyskervits. Så her finnes det ikke bare blant paranoide journalister. Men spørsmålet der var jo grad av krenkelse hos hvem. Ja. Sånn at det finnes jo tydeligvis en annen plass. Ja, eller frykt for at noen kan bli krenket, for det var vel egentlig det som skjedde i den saken der. Den synes jeg er veldig uheldig. Jeg synes det er rart at ikke den har blitt tydeligere diskutert, ikke som den ytringen som fant sted i forelesningssalen, men som den, den ulykkelige håndteringen det var på administrativt nivå. Ja, ikke for rektor på Universitetet i Bergen, rett og slett. Ja. Og bare for å ha slått det helt fast, du mener at folk må tåle å bli krenket? Altså, veldig morsomt eksempel, da, fordi datteren min akkurat begynte på videregående skole. For samfunnsfag har åpenbart fått en veldig god lærer som starter første time med å diskutere ting i nåtid. Bergen. Så hun kommer hjem og har liksom hatt the time of her life, og så gjør rede for denne saken til meg. Det synes jeg var morsomt å høre. Og så sier hun, men vet du hva, mamma? Sånn må man tåle. Ja, akkurat. I'm offended. Ja, ok. Be offended. Ja. Ja, jo, men det ligger jo i dette landskapet. At du, ikke sant? At du, vi må på en måte forstå at det er ja, men du har jo rett til å bli såret, men du skal ikke bli så såret at du skal si sånn får du, sånn må du ikke si, sånn er liksom, du må ikke, det er jo represaliene for at du har sagt det, det er det som er feil, men vi må jo diskutere det. Ja. Ja. Men det er det som er noe av dilemma der, for her sitter vi tre stykk, som tre hvite folk som er omtrent akkurat like gamle i ganske privilegierte roller. Det skal noe til å krenke oss, og så vil jo noen av de som da blir krenket si at ja, men dere er jo umulig å krenke, men denne religionen, eller denne legningen, eller den praksisen som jeg lever med, der føler jeg meg krenker, og det er veldig viktig for meg, sant? Det er også et problem med sånn, sånne som oss, og altså, kommisjoner, og velmenende ting, ikke det? Jo, det er et veldig godt poeng, og jeg tror også det at altså, de som ikke har en titel, de som ikke har en jobb, de har heller ikke det sikkerhetsnettet som mange av oss andre veldig privilegierte har når vi er, diskuterer på sosiale medier. Og det har jeg også sett i praksis hvor redde noen er når de sitter i et panel og har ingen enkle, de har bare seg og meningene sine og vet at postboksen kanskje er full av dritt når de kommer hjem. Er du og dine kolleger på Universitetet i Oslo redde for å si noe feil som kan føre til saker der studenter føler seg krenket eller et eller annet sånt? Har du noensinne sensurert deg selv på ansikt? Når jeg begynte for 2 år siden på Universitetet i Oslo, så tenkte jeg at dette var på en måte et fritt rom, men jeg opplever det mindre nå, særlig etter denne Bergen-serien. Ja, ikke sant? Ja. Fordi ikke sant, man vet ikke helt hva disse unge elevene der ute mener, og de har fått mye mer makt også, altså studentene har fått mye mer makt til å rapportere inn krenkelser av ulike art. Og sånn at før så kunne man nok som universitetsprofessor lire av seg både det ene og det andre, men det kan man nok ikke lenger. Og bare sånn fritt i min beslag. Man har ikke sagt noe som skjedde i Bergen, og jeg kan ikke helt detalje, men det er altså en professor som slengte en vits om at tyskerne hadde jo vært her før, og så satt der og nå sniker de seg inn igjen. Nå sniker de seg inn igjen, og så satt der en tysk student der som følte seg krenket av den referansen til 2. verdenskrig, som jo selvsagt hun ikke hadde vært med på. Og så ble det en reaksjon da ifra rektor. Jeg brukte litt tid på å sette meg inn i de administrative retningslinjene som Universitetet i Bergen har lagt for hvordan man skal håndtere den type situasjoner, og de er jo veldig gode. Men jeg kan ikke se at de er fulgt. Nei, akkurat. Det er jo sikkert mye fint en kan si både om ingeniører og teknologer. Og psykologer. Ja. Jeg er statsviter. Jeg vet det, men ingeniører er ikke alltid så greit god å skrive, så fyndigt og feien, men du har jo veldig mange gode skribenter med deg i den kommisjonen, da, for folk som er veldig god skriver, veldig vant med å skrive. Men hva kan vi egentlig forvente at komme til å stå i den, eller komme ut av den kommisjonsrapporten utover at det er sannsynligvis veldig velskreven NOU? Men altså,
Jeg hører at du prøver liksom for det første så aner du ikke noe om hvordan den vil se ut. Men jeg bare spør om litt. Det er et veldig langt mandat, så jeg skal ikke lese opp det. Men det vi blir bedt om er jo å gå gjennom en rekke områder i samfunnet, liksom endevende det litt. Se hva finner vi av forskning som er gjort? Hva sier den forskningen? Er det en ny forskning som bør gjøres? Og så ser vi, og så må vi se på det vi finner. Det er jeg veldig opptatt av. Vi må liksom se på det vi finner før vi går rett i konklusjonsmodus. Og så eventuelt da reaksjonsmodus. Men ambisjonen her er jo at, ikke sant, den forrige kommisjonen ga et kart, og nå må vi se om det kartet funker på det nye terrenget. Og når vi har gått opp det nye terrenget, så må vi se at nei, vet du hva, arbeidsmiljøloven trenger kanskje litt justering på, at det påviler arbeidsgiver å legge til rette for ytringsfrihet på arbeidsplassen, for eksempel. Det er en sånn hypotese som jeg tenker at vi må teste ut. Og så håper jeg at vi kan bidra med noe forklaringskraft inn i hvorfor er det vi sliter i. Jeg tror jo ytringsfrihet alltid står under press. Den vil alltid stå under press. Alltid gjort det. Helt fra Struens... Skal du look him up? Mannen som lagde ytringsfrihet for Norge for lenge siden. For 250 år siden, akkurat nå omtrent i september, for 250 år siden, journalist er ikke så god med tall. Da tar du på prosentene. Minus 250. Prosentene. 17. Eller prosentpoeng. Ja. Men nei, hvor var vi egentlig nå? Du ødelegger resonemanget. Ja, du gjorde egentlig det, men jeg tror jeg var ferdig. Ja. Struense, han kom noen veldig... Poenget mitt er at jeg tror den blir interessant, den utredningen. Ja. Ja. Struense var en danske som dette lærte jeg for en halv time siden, som kom med noen voldsomme prinsipper for ytringsfrihet, som senere ble brukt til at det kom masse drittslenge mot ham. Det kom veldig mye. Det kom så mye drit at de måtte legge ytringsfriheten til side. Ja. Så henrettet de Struense. Ja. Altså det. Han hadde hatt seg med dronningen, ja, så det var ikke noe med det å gjøre. Og der kom det masse drittslenging om. Men, altså, men stemningen mot han snudde, det må vi kunne si. Ja, det må vi kunne si, ja. Brandtzæg, du er ikke fornøyd med sammensetningen av denne kommisjonen, men hva er det du vil at skal komme ut av ham, på tross av deres feilaktige og mjuke kompetanse? Du skulle aldri sagt det. Akkurat nå så må jeg si at jeg har jo store forventninger da, til kommisjonen, ja, fordi den forrige kommisjonen var veldig god. Og det er jo veldig mange flinke folk i den kommisjonen, blant annet Kjersti og flere andre som sitter der. Så, og ikke sant, ytringsfrihet, det er jo så utrolig mye. Man kan jo... Alt handler mer eller mindre om ytringsfrihet i en eller annen form. Så det er veldig vanskelig å sikkert finne et fokus hvor man kan gjøre en liten forskjell. Men jeg håper jo siden teknologien her var premissene for at denne kommisjonen skulle på beina, at det blir på en måte også store deler av fokus. Og at man faktisk har en del klare målsetninger til hva slags utfordringer som ligger i teknologien, og hvordan man faktisk kan løse dem. Og det tror jeg er en kjempeutfordring. Også fordi jeg tenker at man må se litt frem i tid også, fordi teknologien utvikler seg kjempefort, og særlig da kunstig intelligens og tingenes internett. Altså nå har man jo for eksempel fått det som kalles for deepfake, ikke sant? Man har hatt falske nyheter en periode nå, som vi kjenner til. Men nå vil jo mer og mer teknologien med mer og mer datakapasitet også kunne simulere og gjøre kopier av vi som sitter her sånn, og kanskje lage en simulert debatt av oss tre, og kanskje få den ut på internett, ikke sant?
Hva vil det gjøre for internett? Eller plutselig putte mitt hode inn I en pornofilm, ikke sant? Og si at han Petter Brandtzæg, som professor I mediekommunikasjon, han driver jo... Men tidligere, så... På porno, ja. Han jo også I pornobransjen, ikke sant? Ja. Ja. Altså, det utrolig mange muligheter her som gjør at man fort kan lage drittpakker, og da særlig kanskje til de som ikke så kjente, da. Ikke sant? De som ikke så synlige og tåler synlighet. Ytringsfriheten jo motivert av noen prinsipper. Denne ytringsfrihet har vi fordi at vi skal søke sannhet, at vi skal bli autonome mennesker, altså bemyndigende mennesker. Det som litt corny, som har skjedd med ytringsfriheten, som ble, blitt trukket opp I kommisjonen, jo at disse tingene, prinsippene liksom blitt snudd på hodet. Men det veldig bra at Petter drar opp dette med deepfake og sånn, at nå det litt sånn, nå må du ha kunnskap for å kunne dra nytte av ytringsfrihet. Du kan bli, du blir ikke nødvendigvis et autonomt menneske som har gjort opp dine egne meninger på bakgrunn av ytringsfrihet, fordi du kan ha blitt forledet. Det er blitt veldig komplisert, ytringsfriheten. Men jeg har egentlig, for egen del, synes jeg den hovedsakelig bra. Noen mener at ytringsfriheten nærmest den viktigste friheten, eller altså, menneskeretten omtrent som finnes. Hvordan vil du rangere den mot andre friheter? Altså for eksempel retten til å ikke bli krenket, eller... Ja, altså det liksom tro, håp og ytringsfrihet. Ja, ja. Så jeg vil nok rangere den veldig høyt. Jeg var på Nobels fredssenter på fredag, og der var det et sitat på veggen av Liu Xiaobo. Det 10 år siden han fikk fredsprisen, men ikke kunne hente den. Og der sier han at ytringsfrihet is the mother of all truth. Ytringsfrihet jo helt grunnleggende, men det også grunnleggende at den må fungere sånn noenlunde etter sin hensikt. For ellers den bare villedende og ødeleggende. Og det jo de kreftene teknologien nå liksom drar og sliter, og blitt veldig farlig. Vi kunne I Norge sammenheng snakket om Kristiansand, Sørlandsnyhetene, hvordan ikke sant, en aktør på Facebook med anonyme ytrere fører til, men med en faktuell grobunn I misnøye I byen, fører til at demokraterne får 13,4% oppslutning ved valget, ikke sant, og Høyre mister by, altså kommuneordføreren som de har hatt siden 1947. Så det jo ikke noe tvil om at det veldig sterke krefter teknologien kan dra opp, selv altså I en liten by i Oslo. Nei, I Oslo I Norge. Ja, nei, altså den veldig interessant, den saken I Kristiansand, som har skapt veldig mye splid I Kristiansand. Og det en Facebook-gruppe, liksom. Akkurat nå så forsker jeg på det som heter samtaleroboter, altså chatbotter. Og flere og flere millioner bruker nå samtaleroboter. Fordi de opplever det som et mye bedre alternativ enn å snakke med mennesker. Eller at de ensomme. Og det man ser at den teknologien innenfor samtaleroboter utvikler seg nå til at de også kan tolke følelser og være empatiske, noe som gjør også at de som bruker disse åpner seg opp I veldig stor grad. Og på den måten også leverer de veldig mye privat informasjon til disse robotene. Så at du har noe som heter Replika, du har noe som heter Wobot, du har noe som heter Mitsuke. Dette avanserte, kunstig, intelligente samtaleroboter som brukes av millioner av mennesker, også veldig mange I Norge. Og det kommer til å bli brukt mer og mer som en sånn personlig assistent I vårt daglige liv, men også som en sjelevenn. Eller en psykolog. Jeg skulle til å si det. En robotpsykolog. Og utfordringen nå at disse selskapene vokser seg også store, ikke sant, på linje med Facebook, som plutselig ble et kjempeselskap og ser på sosiale nettverk, så blir disse nå kjempeselskaper basert på at de maskinvenner.
Men altså, disse vil jo også prøve å profitere, og kanskje også med å sitte på så mye persondata, så kan de jo også manipulere deg selvfølgelig i en retning i stor grad, det er hva du har ytret om fra flere. Og det er også en utfordring vi ser nå komme. Det høres ut som det er både det ene og det andre. Fordeler og ulemper med alt. Fordeler og ulemper med alt. Hvor tid skal dere levere? Vi skal levere i mars 2022. Etter planen. Etter planen, ja. Vi ble jo litt forsinket i våres, men jeg håper vi tar igjen det. Ja. Da er det bare å glede eller grue seg. Sannsynligvis mer glede seg. Det blir et stort og viktig arbeid, uansett hvordan dere er satt i sammen. Og et ekstremt privilegiert arbeid. Et ekstremt privilegiert arbeid. Tusen takk til dere som kom. Det blir masse andre debatter fremme ved neste dagene i Stavanger. Nå er jeg veldig spent om det gikk akkurat 56 minutter. 56. Ja, og det er et veldig viktig poeng det, at enkelte grupper kanskje blir ekskludert fra samfunnsdebatten, fordi de får mange hatytringer, og da ser man at menn er faktisk i stor grad de som opplever flest hatytringer faktisk, men at det ikke går på deres kjønn. Ikke sant? Problemet med hatytringen rettet mot kvinner er jo at det går på nettopp deres kjønn da, og ikke nødvendigvis annet. Og innvandrerkvinner igjen opplever også ikke bare at kjønnet deres blir trakassert, men også bakgrunnen deres. Det er mange vi kunne ha nevnt, og de er en sårbar gruppe. En gruppe vi ikke har snakket om, som også der kommisjonen er kritisert for ikke å ha, er jo eller mennesker med funksjonshemninger og funksjonsnedsettelser, og det også er jo et, det mener jeg er også et sånn reelt område som vi må ta veldig på alvor. Vi skal ha innspillsmøte med de nå de nærmeste dagene, og høre, liksom, prøve å forstå hva de tenker, hva de mener, hva de mener vi bør se særlig på. Tror det var et spørsmål her? Ja, det lyst tilbake til titlen til foredraget, som er «Hvordan redde den digitale ytringsfriheten?». Og jeg fikk jo følelsen av at det å kunne noe om hva som faktisk Cambridge Analytica plukket opp, det Facebook gjør, det WhatsApp gjør med hvis du deler da, den der kontaktlista di med WhatsApp, så er jo den solgt, den er ikke privat, den er ikke din lenger, den er over det, og den blir analysert. Altså, det får jeg følelsen av at de som kan sånne ting og vet om det, det er de som blir hindret i å si noen ting. Men de andre som bare overser det, de kan jo bare flappe i vei. Så det blir på en måte at kompetanse blir en fiende i dette tilfellet. Det er veldig, veldig morsomt. Kan du kommentere litt på den titlen, hvordan redde den digitale... Jeg hadde tenkt å egentlig si det også, så da tar jeg ordet med en gang og sier at den digitale ytringsfriheten er ytringsfriheten. Ikke sant? Det er jo ikke noe... Vi har fortsatt papiraviser, men det er jo en bransje på vei ut, egentlig. Så den digitale er den friheten det er der det skjer. Jeg lastet ned en ting, er jo de appene du nevnte, men jeg lastet ned WeChat, for jeg var litt nysgjerrig på den, igjen et naivt du kan le, du. Ja. Og da begynte liksom telefonen min å blinke og skurre, og tenkte jeg, ja, det var kjempesmart å få den inn, the enemy from within. Jeg kan anbefale signal.org, da. Ikke sant? Ja. Men den er liksom så få som bruker, men ja.
Da sier vi takk for at dere kom, takk for god innsats, og vel heim eller videre ut i debatteringen. Takk for nå.